Kristian Skeie Hansen, dere stikker av med seieren i Flint Mikasa Cup. Hva tenker du om det? Det er gøy. Jeg spiller bra og kommer vel fortjent til finalen og vinner. Fortell litt om hvordan du opplevde den gjennombrudspasningen som førte til dette målet. Jo, det var en fin stikker fra en plage som legger jeg ned på brystet og tar to touch og vipper den forbi keeperen. Hvor mye betyr en seier? Det var deres tredje cupseier på rad, dette her. Ja, det var gøy. Det er gøy å vinne, så det var bra.